No. So we go fuck you. Hva favorittdansen egentlig? Smooth dance moves eller den der? Jeg vet faktisk ikke. Ja, jeg stopper streamen. Hvorfor? Begynte å legge litt. Ok. Jeg gjør meg selv offline. Ja, det var. Appear offline på Fortnite og Epic. Away. Sånn, nå finnes det skjedd. Hva for utdannelsen er egentlig? Smooth moves, eller? Jeg vet ikke. Okay, musikken til smooth moves er bedre. Musikken er bedre, men dansen til Sanny er litt bedre, synes jeg, selv om han er blå. Sanny, ja. Nei, jeg sier rytmen helt feil, nei. Om du... Skal vi gå til Cut & Try Arts etterpå, eller? Det er ikke sånn vi går til, vi går til John Wick. Nei, det er ikke de tryhardene. Det er noen skinnere. Men vet du hvem jeg går? Vi går han der nær fyren. Eller første PlayStation Plus igjen. Ja, det har ikke jeg. Andre? Ok, da, du skal... Nei, det har ikke jeg heller. Vi går bare til tre. Da tar du noen ut av mikken din. Jeg kan ikke. Ja, ok. Hvor skal vi? Jeg vet. Du, jeg hører deg så vidt. Hva skjer med mikken din? Jeg vet ikke. Greit. Hell yeah. Skal du noe bedre? Ja, men mikken... Det skjer noe med mikken din. Jeg tror jeg fisker det på. Ok. har du lyst til å bli trusleder? Nei, okay. Eller egentlig så bryr jeg meg egentlig ikke. Ja. Ok, ser ut som at det kommer noe. Noe kommer til presen. Svenne, hjelp meg. Du skal forfølge meg! Hvor er du? 1 HP clutch. Hvor er han? Jeg er støkk. Han vil ikke si. Drep han. Kobe. Hvor er han? Jeg drep han. Har du våpen? Nei, men jeg skulle pick-ex han. Jeg har det da. Sikker. Er han ikke det? Jeg vet ikke. Jo. Ikke jeg heller. Det var han. Slapp av. Ok. Farm the heavy stuff. Så, hvordan går det på ark? Sorry. Ok. Rekker jeg? Hei. Jeg skal sette alt på random. Ja, jeg har allerede mitt alt på random, unntatt glider. Fader, jeg fikk ikke tid til å sette pickaxe. Oi, sant. Hva? Fader. Se hvilken skin jeg ble. Mest tryhard av skinnet noen gang. Nei, det er det ikke. Et av de. De folk til verre. Ja, men liksom med vingene til best. Og denne fikk jeg ekstra. Ok, hvor skal vi? Jeg vet ikke.
Nei, jeg kan ikke du bestemme. Viking. Ok. Ikke loot lake, altså. Nei. Ok, ok. Ja, ok. Jeg kommer ikke til å ta med sånn der isgreier i morgen. Jeg kommer ikke til å ta med sånn isgreier i morgen. Fordi jeg glemte det arket mitt på skolen. Jeg også. Men det er i hvert fall en drift som jeg sa. Hva hadde jeg tenkt å si? Det ligger noe legendary der. Og så tenker jeg, faro, det er jo så det går. Du fikk en legendary. Fikk papiren. Han sto bare der. Fader, fikk ikke pumpen. Fuck. Run. Vet du hvor litt liv jeg har, eller? One HP. Ja. Wow. Ikke første gangen. To runder parad. Ass, akkurat samme gun nå, vet du. Pickaxe. Nei. Feil. Tre vi hjelp? Nei. Ikke ennå. Teammaten han sitter der borte. Hvor? Hadde han shield eller noe sånt, eller? Nei, men jeg har. Bare han. Nydelig. Vet du hva teammaten er? Nydelig. Jeg kan enda ikke prøve til 9-9, ikke? Om du muter mikken din igjen. Jeg var egentlig ikke det. Ok, men hva faen er det som skjer med min sin? Hvem vet. Nei. Jeg har veldig lyst til å bare bli nok av forhold til meg, så at du durer smikken. Hvorfor? Er det? Du har det, kom pakk i slå. Tenkte ikke. Det går. Jeg bruker ikke comeback så mye. Ok. Jeg føler at jeg bare liker et eller annet sånn. Ja, hvor? Der var han, ja. Hvor? Oppå der du drepte teammaten hans, borte der. Bare hvis jeg hadde klart å gjøre noe, så hadde jeg kommet. Han er der. Ja, jeg ser han. Jeg tror ikke. Jeg gikk igjen. Han er veldig bra, klarer du. Nydelig! Du bør bare sette deg på skjermen, det er jækla smooth. Jeg skal se det på replay, slapp av. Jeg kommer! Gå på streamen min, så kan du se det. Jeg replayer på kjernet. Har du stream? Ja, på YouTube. Ja, men jeg vet ikke hva du... Jeg har ikke subscriber på deg. Ok, bare finn meg. Du heter Typical Region, det vet jeg, men jeg finner det ikke. Sorter etter direkte eller kanaler. Du kan sortere. Og det finnes ikke shield her, eller? Jo, jeg har. Nydelig. Jeg fikk skyld av han. Igjen? Ja, jeg fikk skyld av han. Ok. Det som er med vikingklassen er at det er så mange små ting du kan hogge for å få loot. Jeg vet. Nei, film. Om du har stream, det betyr at... fader. Ja. Jeg spiller langt på bra nå, akkurat. Slapp av. Ingen ser på. Blir du skutt på? Ja. Hvor? Igjen. Borte derifra. Hvor? Om det var... Om det er deg, så seriøst. Nei. Du, vi bare rykte. Vi må ikke liv og sånn nå. Jeg har mer liv, du. Vi stikker ned til Greasy! Vel, jeg har brukt mini i fylene. Har du brukt mini i fylene? Hvilke minis? Du kødde. Det har skjedd med Yoshi i tillegg. Jeg droppte bare en bakfrik når jeg ikke likte det. Han fant det ikke. Er det nede som gadda han ikke å ta de? Jeg visste ikke at du hadde det. Jeg droppet deg. Jeg tok de rett på en trygne, du vet. Jo, det der ene tok jeg i tusen gangen når du går på. Det tok jeg.
Første eller siste? Så ble jeg jo nokka med en gang. Jeg hadde revivet deg til deg. Tenk at du virkelig måtte revive meg. Igjen. Tenk på det. Ja, tenk på den store skammen. Tenk at du enda ikke måtte revive meg. Ja, ok. For det pleier jo ofte å skje alt på stream. Ofte er jeg så revive Sveini. Det er det ikke. Det er det ikke. Men i mitt hodet så er det. Jeg blir rocknet så. Og jeg blir tilt. Jeg skal ta en Joshua's klåda mi selv. Ikke gjør det, gjør det som måtte gjøre deg. Ikke da. Big boy og. Dette er et korrekt full shield. Ja, du trenger mer enn meg. Hell yeah. Hey! Hva? Får jeg rocket selv da? Ja. Jeg dropper deg. Jeg kommer. Hvordan er jeg helt enig? Er det nummer? Ja. Åh, jeg kjører den, jeg kjører den. Fant den! Nice. Er du kjøpt den? Jeg kommer. Jeg prøver å gå bak. Det er ikke så gjennom veggen min, hva faen da? Du, fuck deg. Hoppe. Ah, nå da, nå da, nå da. Hva faen da skjedde? Det er en køtje! Den der gikk gjennom veggen. Nå skal jeg faen meg finne av streamen din. Og se på det smoothie killet. Ja, ok. Typical Norwegian. Ja, og så kan jeg sortere deg til deg. Typical Norwegian. Sånn. Hvis jeg går og sorterer. Norwegian. Norwegian. Typical Norwegian, hva da? Og så tar vi bare og sorterer. Hvordan er dette? Even hadde gjort en week 5 challenge. Direkte. Ja, der fant jeg deg. Greit. Yay. Nå har du fått et par meldinger, Svenne. Hva skal et par bety? Mm? Hva skal et par bety? Potta? Rip, hei, rip. Hei. Åh, det snur til killet. Og det skilte du droppet der, det fant jeg ikke, for å vente deg. Ja, hva sa du? Det skilte du droppet etter jeg hadde blitt noe, det fant jeg ikke. Ha. Der, nå snart ble jeg kjøpt på. Ja, dette killet er jækla smooth. Jeg ser bare at du bygger feil inn i brotten, og så skyter han inn med en gang. Et par mister. Ja. Åh, det er shotgun-skuddet. Det var fint. Jep.
Ok, hvor skal vi? Jeg vet ikke. Hvor skal du? Eller, hvor vil du? Jeg vet ikke. Skal vi stikke av containerne? Godt. Ja, jeg skal faktisk skrive kontrollen min seg av. Jep. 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 Da må vi vinne denne runden her da. Ja. Eller Even, ikke dø med en gang. Ok, ja. Eller ikke bli nokka med en gang. Ikke må du. Jo, jo, jeg må få ett liv denne runden nok. Jeg blir nokka en gang, og du... dør. Hei, ikke må du. Nå er det nesten ikke noe mye mer ord inne her, fordi nå har jeg nesten tatt alt. Liksom, jeg mangler shotgun nå. Jeg går. Jeg har også en grenade launcher. Takk. Eller nesten. Compact. Toy. Ja. Fått shotgun? Å, oh, mye. Jeg vet ikke om det er shotgun. Hvilke type? Etter meg? Ja. Hvor? Opp med meg. Ok, jeg kommer. Et spørsmål. Mm. Max Wood, en blå pen, en så en hello, Max Wood, en blå pen og en blå AR. Og en blå SMG eller blå sniper. Ja. Eller en legendary sniper. Full Wood, legendary pen og episk skar. Jeg tar Max Wood. Ja, jeg vet ikke. Skal vi komme til en shotgun, eller? Jeg har rett. Jeg fant det nettopp. Ok. Ok, så det ikke. Skal jeg gå og kjøpe meg en grenade launcher? Hvis du vil. Jeg har funnet skoen bare for... Er det verdt det? Spørs. Her er en isballon. Nice. Hva skjer med det? Sprakk av meg! Det sprakk av meg! Hyggelig! Gjorde ingenting, men ok. Oh, sopper! De hadde jeg helt glemt ut. Er det trusten siden vi ikke har spurt opp av deg da? Det er et fly. Fly i luftet. Ja, det flyer bort en måte i Wailing. Jeg sa det. Hvor mye wood har du? Jeg kan ta det. Det er ganske støtt under.
Ta i det. Kom opp meg, Sally. Kom opp meg. Hallo? Jeg vet hva det er. Hvis jeg kunne se hvor mange vi er i. Ja, jeg vet hva det er. Hvis jeg kan skippe, så kan jeg treffe det. Det blir så mye, ja. Jeg tar feien. Bare for de kuget. Yay! Jeg har mye skudd. Her ligger den litt grann god på slag. Jeg tok det, Ja, jeg har maks. Jeg har liksom 999 wood til det jeg har av max. Hmm. Ikke noe lenger da, men... Jeg tar sjekke om det er folk i retail. Om du liker bedre suppressed scar enn heavy assault rifle? Jep. Jeg har begynt å kjenne hva recoil er. Nei, så ingen. Ikke jeg heller. Så jeg stikker bare opp til flyskytten. Der er det folk! Ja, ikke sant. Jeg har thermal, vet du, så. Ja. Det var en sniper du skulle få av meg. Jeg hittet han for 37. Jeg har shot. Nice. Jeg kan se noen for Kobe's. Nydelig. Jeg har en hjerne til å vite om folk skyter på meg. Det der burde han faktisk vite. Vært det! Jeg vet ikke at jeg mister boost. Why are you guys bullying me? Du skal faktisk være bra. Hvorfor hadde du medkit? Hvorfor måtte du ha et medkit? Jeg? Hvorfor måtte jeg ha medkit? Ja. Du gir det beste han galt healing hvis han ikke hadde, eller teammaten. Fuck deg. Skulle jeg heller holde på en slurp da, er det det du vil? Ja, mindre liv. Ja, men shield! Jeg vet, 5 shield. Du kan holde på 1 mini. Jeg kan ikke det. Ja, nå må vi klare dette her da. Kom igjen, du sønner. Kjærte! Dette her er min favoritør, så kom igjen kjærte, sønner. Du må lære deg å carry, ja. Kom igjen. Kan ikke du lære deg å carry, ja? Du er Karel, carry, Tobias, team og deg flere greier. Det var en runde du prøvde å mene nå, var det ikke? Jeg har det, jeg må gå. Jeg tuller. Verst er jo at du faktisk ikke døde, du måtte gå og spise. Ja. Så vi kan på en måte si at du og jeg carrier deg. Du, verste ever kombinasjonen, se på meg. Folk som er litt kan være irriterende og spiller med en ikke gå inn på seg oppen. Det var derfor Leon da, han sendte melding på streamen. Kan jeg spille? Når er dere ferdig med runden, da joiner jeg. Ok, jeg skal bare sikre viking. Viking, vet du? Ja. Men det er jævla lang tid. Det er derfor han joiner, sånn. Ja, jeg bare kikker han.
Jeg har ikke dårlig samvittighet. Straight up. Jeg har ikke tatt spørsmål om det. Er det galt meg at jeg ikke har dårlig samvittighet? Nei. Ok, takk. Tross alt er jo... Leon. Nå er det ikke jeg som skal gå for en tid. Ser du hjelp av dem? Nei. Takk ikke. Du klart. Å ja, du drept den da. Jeg drept 10. Du drept 2? Hyggelig. Vet du hvorfor jeg drept de? Du ikke har selv skattet deg. Nei, jeg vet ikke hvorfor. Nei, jeg trenger ikke å ha en skar. Har du et ekstra shot din eller? Nei. Jeg tror ikke de hadde i hvert fall. Ok. Jeg har i hvert fall to ekstra miniserer og en nederlandsår. Kødder du? Hva sa du? Trenger du ikke den senteren? Nei. Ok. De er oppe på toppen. Ok. Fordi, ja, skal jeg forklare til deg i tilfellet? Hva er det? Kan jeg forklare hvordan de ser ut til for deg? Hva mener du ser ut? Jeg skal forklare hvordan minis og nailershot ser ut i tilfelle du finner dem. Åh, du holdt kjekt. Du er ikke nærmere meg, ok? Nei, jeg er ikke nærmere deg, jeg mobber deg. Enda bedre. Eller, ja. Ja, lov det. Jeg ser på streamen din. Du har jækla bra loot. Jeg vet. Jeg kan minigun som sjokke. Hjelper det hvis jeg sier at jeg har shotgun ammo? Nei, fordi det har jeg også. Oh crap. Å, jeg har launchpad. Ja, men det gjorde ikke. Hæ? Ah, jeg stemmer. Nei, han er selv til du. Drift isen, tere mår, åre. Du må stikke ned til Grizzly. Ok. Jeg må ikke. Ellers kan vi sikkert skifte fordi det er faktisk i ringen. Ikke alt. Ja, men jeg kan sikkert det. Men da må jeg lande huset siden jeg er så lagt med det. Greit. Takk en lang skid. Jeg går bare for veien, og sannsynligvis blir tatt og noe av finisher. Nei, du, hver eneste gang du og jeg spiller, og du stikker, da ender du opp med at du derrer. Så nå kutter du ut, lander her med huset med meg. Farer det luta her. Ja, og jeg så ikke folkene som jeg tror er luta her. Ja, nå roer du deg, ok? Du kan se en deagle hvis du har lyst på den. Herlig. Farer det, nei, jeg kan se på. Og den var det bare 50 liv på. Yay! Oi, du, det er en støp her. Yay! La meg gjette at du kom til å drikke den. Nei, jeg har fullt. Yay! Jeg tror du kan drikke flott selv om du er full. Å, hvorfor gjorde du det ikke? Jeg har alkohol. Du, nei, vi ser fin ut hvis du ikke har vært noen her. Nei. Svenny, nei! Nei, Svenny. Skam. Nei, Svenny. Det var slemt sagt av meg. Og det var en T-ballong. Nei, det er et snømann. Hva sa du? Ok, bak.
Nei, ikke de nye nades også! Bernie, hold den nye! Åh, han finner ikke, han finner ikke, perfekt, han finner ikke! Nei, jeg støtter bare streamen.